Mange beskylder deltakerne I Paradise Hotel for å være ja, mindre intelligente. Kanskje på grunn av sitater som «Det Germany som hovedstaden I Tyskland» eller «Jeg smartere fysisk enn psykisk». Men nå rykker en medieviter ut og beskylder TV3 for å utnytte deltakerne på det groveste ved måten de klipper programmet på. Og dette kjenner du deg igjen I Paradise-deltaker Iselin Mikkelsen. Velkommen. Du hevder altså at TV3 klipper deg litt annerledes her. Ja, altså, jeg mener TV3 har klippet meg dum med vilje, for jeg jo ikke sånn I virkeligheten, liksom. Nei. Familien din, de av samme oppfatning. Velkommen mamma Yvonne Mikkelsen, storesøster Ida og lillebror Ivan. Hjertelig velkommen til dere. Dere altså helt klare på at TV3 har klippet Iselin dum. Hva begrunner dere dette med storesøster Ida først? Herregud, har du sett på programmet, eller? Altså, de filmer fra morgen til kveld på en time. Det faktisk juks, det går ikke an. Nei, nå, men altså, de komprimerer jo et helt døgn I en time. Det må de jo selvfølgelig gjøre. Selvfølgelig. Men det riktig at vi som familien til Iselin må akseptere at TV3 liksom bare sitter og sparker ned fra sin tøyhest, da? Det så riktig? Ja. At TV3 sparker ned fra sin tøyhest, mener du? De sparker fra sin høye hest, det du mener? Hallo, ikke vær så fiseslikke, da. Nei. Ikke gitt å være det, ja. Uansett, det som mest frustrerende for oss, det at vi vet liksom ikke hva vi skal gjøre. Det like før vi bare sitter hjemme og ber til høyere faktor. Ja. Hva tenker du om dette her, lillebror Ivan? Altså, det som mest dritt jo at Iselin, det hun som må gå og tenke på det her 30 timer I døgnet, 24 dager I uka, liksom. Ja. Det døft, da. Mm. Så du rett og slett skuffet over TV3, Iselin? Ja, altså, man tror jo at de som jobber I TV3 født bak en utgangsdør, men sånn det jo altså ikke. Nei, men en del av de tingene som blir sagt på TV, de har det jo faktisk sagt. Hallo! Hallo! Du helt dum, eller? Tror du jorda rund også, eller? Ok, vi kan gå, ja, jeg tror jeg bare går videre her. Ja, men Iselin, hvis du skal gi et råd til TV3 I forkant av neste sesong av Paradise, sånn at det kan bli litt bedre, hva skulle det rådet vært eventuelt? Nei, altså, de bør jo se på hvordan TV2 klipper sine reality-program. Altså, det veldig respektfullt, så bare se på Hotel Cæsar for eksempel. Hotel Cæsar vel ikke akkurat et reality-program, men det kanskje heller en... Ok, dokumentar da. Du skjønner jo hva vi mener. Hallo, altså, når jeg hører på deg, så tenker jeg bare, det helt sagbruk oppi her, liksom? Jeg tror vi bare skal si at det var det siste ordet vi fikk ut av denne samtalen her. Vi rakk dessverre ikke å prate med deg, bestemor Linni Mikkelsen. Det går bra, du får ikke meg til å tråkke I tomaten. Tusen takk for at dere kom, familie Mikkelsen. Vi ses.